President, det åpenbart at enkelte ganger kolliderer storsamfunnets ønsker med enkeltmenneskets og lokalsamfunnets rettigheter. Og når jeg hører en statsråd som sier at ro, ingen kan forvente det, så lurer jeg på hvorfor ikke. Og jeg må si at jeg forundres over at man kan stå fra Stortingets talerstol og si at det et dundrende flertall for. For hvis man skal snakke om et godt demokrati, så det faktisk evnen til å lytte til de som berørt. Og det å dundre et dundrende flertall i hodet på de som berørt, det i hvert fall ingenting som skaper mer konflikter enn det. Jeg synes det en utrolig arroganse å vise mindretallet, og jeg vil jo spørre om ikke statsråden har evne til å sette seg inn i den situasjonen hvor man egentlig opplever at huset blir konfiskert, og man får yrkesforbud, og så får man ingenting igjen. Det ingen tvil om at det der mye av Distrikts-Norge som berørt, egentlig føler at man blir behandlet. Og jeg må si at jeg forundres over, for jeg har hatt flere debatter med statsråden om dette her, og når man har sittet i den posisjonen i 4,5 år og ennå ikke klart å sette seg inn i den situasjonen som hver enkelt føler, og fortsatt bruker det dundrende flertall som en betegnelse, så det et tegn på at man ikke har evne til å sette seg inn i situasjonen til de som faktisk berørt. Et stort uberørt flertall betyr ikke at man kan se bort fra de virkningene man har på mindretallet. Så jeg i og for seg enig med statsråden i at man skal ha en solid kunnskapsbasert grunnlag for hva man driver med. Og da lurer jeg på hvor lokalkunnskapen i dette her, for den overses fullstendig. Og jeg synes jo DNs rolle veldig sentral, for der det åpenbart at DN mangler et politisk korrektiv for å utføre sin rolle med en viss legitimitet og en viss troverdighet ute lokalt. De har en tendens til å gå inn i betente politiske spørsmål med klare standpunkter. De kommer med bombastiske og nokså udokumenterte påstander om følsomme temaer, og de vektlegger de deler av Stortingets forliker som de selv liker. Jeg har et godt eksempel på det lokalt, hvor DN nå i forrige uke hadde en briefing med journalistlaget sågar om rovviltpolitikken, og overskriften var at målene i ferd med å nås. Da var det bestandsmålet var det eneste målet man omtalte. Man sa ingenting om at konfliktnivået mye større. Det var en forutsetning i Stortinget, at konfliktnivået skulle ned. Vi har ikke hørt et signal fra DN om at konfliktnivået høyt. Det var ikke et ord om todelt målsetning. I mitt område, som østre del av Hedmark, så todelt målsetning en vits. Man har fortrengt næringsgrunnlaget til mange mennesker, og man påvirker livskvaliteten til mange lokalsamfunn med den politikken som fører. Ikke et ord fra DN om det. Og man ser bort fra det som også var Stortingets forutsetning, og det var at belastningen skulle bli mindre i de områdene hvor man hadde hatt størst belastning allerede. Forvaltningen går veldig mye ut på å konsentrere belastningen. Så til en annen ting som statsråden var inne på, dette med å redusere konflikten. Ja vel. Og han skrøt av tiltakene som settes i verk. Et av tiltakene gjerdingsprosjekter. Hadde noen andre enn miljøbevegelsen funnet på noe slikt, så hadde det blitt forbudt. Jeg som skogeier kan ikke bygge en skogsbilvei etter de kriterier som man bygger rovviltgjerder rundt omkring i norsk natur. Det jeg helt sikker på. Og hva med fri fersel og allmenn rett til tilgang til utmark når man skal ha strømgjerder rundt omkring i norsk natur? Det jo ikke aldeles konfliktløst det heller, men ikke et ord fra DN om de siden av saken. Det aldeles utrolig at statsråden ikke snart begynner å sette et litt kritisk fokus på sine egne, og slutter å fly rundt og dundre det uberørte flertallets holdninger i hodet på de som blir berørt. Da dyrker man fram konflikten, og den kommer til å bli enda større.